Janne, du kommer med en bok om denne konflikten ganske snart. Det er også en nyhet, den kommer i slutten av måneden. Og jeg har lest forordet i hvert fall, og der skriver du at du mener at Ukraina-krigen også er vår krig, og den handler om våre verdier. Forklar meg hva du tenker på da. Ja, det er jo... På den ene siden kan man si at dette handler om, ikke om demokrati, det handler om FN-paktens aggresjonsforbud, om hovednormen mellom stater i verden. Og det er derfor det er så kritisk, fordi på en måte små kriger som er litt mer uklare, som har, hvor man legitimerer det med å hjelpe sine egne borgere for eksempel, eller etniske grupper. Det er jo mange sånne på en måte mindre konflikter som ikke får denne voldsomme oppmerksomheten og reaksjonen. Men denne gangen var det da ikke å ta en bit av et land i, på en måte med en slags legitimering, men det var en planlagt stor en invasjon fullskala med et regimeskifteforsøk. Altså det var så omfattende og stort og så tydelig og klart. Det var ikke forsøk på å legitimere det med noe som helst i folkeretten. Så liksom, det var jo akkurat dette og annekteringen av disse fire fylkene to dager før. Men Jonny, jeg var tilbake til det jeg spurte deg om. Truer av våre verdier, sier du. Da går jeg ut fra at du også mener vår måte å tenke på demokrati på. Ja, altså vi kan jo ikke ha et demokrati hvis ikke vi har sikre grenser, hvis vi ikke har en sikring av vår suverenitet. Og så er det jo det at demokratiet, menneskerettighetene som ligger som et hovedelement i demokratiet, handler jo også om fundamentale ting som forbud mot tortur, mot angrep på sivile, mot altså, alle disse brutte menneskerettighetene nå i disse krigsforbrytelsene, er jo da en brudd på de verdier vi står for. Så det vi fikk vite etter hvert med krigsforbrytelsene, har jo forsterket viktigheten av denne krigen for oss og våre verdier. Det er ikke på en måte en type forskriftsmessig okkupasjon vi har sett, men det er det helt motsatte.